Jo, folkens. Kjør, jeg har fått på noen XL-moto. Klistermerke. Ikke at jeg er sponset av dem. XL-moto, sponsor me, please. Jeg har faktisk aldri kjøpt noe fra XL-moto, så jeg kan hverken anbefale dem, eller ikke anbefale dem. De klistermerkene der fikk jeg en kompis. Jeg kan si at de har kul logo siden jeg valgte å feste den på sykkelen min. I still remember what she said. I don't think I love you no more. You never seem to call me lately. Ok, men i dag så skal vi kjøre opp. Ja da, men jeg snakket om det i en video, den der lettdemperlappen videoen min, at jeg kunne lage en video om hvordan jeg strøk på oppkjøring. Og den videoen, den ser du på nå. Da jeg tenker vi skal ta og gjøre nå, at vi skal kjøre til Statens vegvesen, og så skal jeg kjøre den oppkjøringsløypen som jeg hadde første gangen jeg kjørte opp. Sånn cirka sånn som jeg gjorde når jeg kjørte opp første gangen. Nå er det greia å kjøre nett likt, fordi det er jo ikke akkurat de samme bilene, akkurat den samme trafikken, sant? Klokka er jo noe annet også, og så i tillegg så i dag så er det, når jeg kjørte opp, var det strålende fint vær. I dag så er det litt sånn, det er ikke stygt, men det er ikke fint heller. Og da er det litt vått, og da er det litt dårligere veigrep, og ja, du skjønner greia. Hvis du stryker, så er jo ikke kjøringen din tillatt, da er han til på lappen min så stod det at kjøringen min ikke var i samsvar med gjeldende regelverk. Så da er det kanskje ikke helt lov heller, men altså, siden kjøringen min ikke var helt i samsvar med gjeldende regelverk, da, så kan ikke jeg kjøre nett likt. Fordi det er jo ikke helt trygt da, kan du si. Ifølge Statens vegvesen. Eller sensoren, jeg vet da faen jeg. Ok, vi bare tar og kjører gjennom her, det er vel lov. Ok, inne her, så var jeg i hvert fall gjorde de der skjeggløvelsene. Jeg tar ikke de med nå. Men nå kjørte vi i hvert fall ut herifra. Jeg husker at jeg plasserte meg på feil sida, i feil felt, sånn som jeg gjør akkurat nå. Og her kjørte jeg i sånn 30, så jævlig godt der, for derfor ble jeg ikke plikt. Nå kom det noen her, men jeg gjorde det ikke når jeg kjørte opp. Blinka til venstre. Kjørte ikke gjennom rundkjøringen. Sånn som dette her, kanskje? Ja, det var helt sikkert noe sant. Bort etter, stopp sånn helt opp for gangfeltet. Her da, kjørte sikkert i sånn 30 opp bakken her også. Veldig sakte. Jeg strøyker jo på grunn av faen, den der var ikke helt god. Jeg merker jeg gjør en del feil nå. For eksempel har jeg kjørt ut noe nettopp med den bilen der. Hva faen er det for noe? Her! Fikk jeg opp hastigheten, men da husker jeg. Det er 60, før det er 60 så var det farfar altså. Det var ikke veiarbeid her borte da, men ja. Så jeg lover vel cirka sånn som dette her. Slutt på 50, start 60. Åh, nice! De har fått asfalt. Deiligt. Så skal jeg inn her. Skal jeg liksom legge meg ned i mjødlen om denne asfalten her da. Åh, herregud. Boom, boom! Her. Så kjørte jeg bort gjennom her, i sånn 50. Denne videoen har blitt ganske lang. Fordi jeg har ikke lyst til å klippe så mye. Men kjørte jeg hvertfall bort gjennom her. Det var en fyr som kom fra høyre siden mitt der. Som jeg da fikk... Det gikk plikt for, men jeg gjør det for øvrig noen gang, men...
Ja, og da måtte jeg i hvert fall stoppe helt opp. Ja, nå er jeg nødt til å kjøre, så jeg får ikke vist det. Men der måtte jeg i hvert fall stoppe helt opp. Og så tok jeg kanskje langt nok ned. Tok jeg ikke giren langt nok. Altså, jeg tok ikke giren helt ned først da. Jeg stoppet i andre, og da når jeg skulle starte igjen, så kvelte jeg motoren. Og da er jeg jo ikke så heldig på oppkjøringen. Her fikk jeg vikeplikt, så da stoppet jeg sånn fittig opp for å vise sensoren. Her vet jeg at jeg ikke skal inn. Og så kjørte jeg igjen. Her lå jeg også i sånn 50 på fartsgrensen, så her kjørte jeg ikke sakte da. Her lå jeg i sånn rett under 50, for 50 er jo grensen, så rett under, over, vet faen. Men ja, det blir sikkert ikke så mye klipping i denne videoen, for da ødelegger liksom litt. Men det blir ikke så mye langt uansett, det blir sånn, altså løper i sånn 10-15 minutter, for jeg fikk ikke fullført den. Fordi jeg kjørte så jævlig dårlig. Og nå kjører jeg cirka likt sånn som jeg gjorde på oppkjøringen min. Jeg prøver hvertfall. På oppkjøringen min så hadde jeg selvfølgelig to hender på rattet da. Jeg hadde ikke en. Faen, hva er det jeg baler med? På rattet, på styret. Ikke kan jeg snakke. Ja, og så skal vi inn her. Da kjørte jeg inn her. Og så husker jeg jævlig godt at her er det jo ikke skilt, sant? Og da er det generelle fartsgrensen i Norge 50 i tettbygd strøk. Men jeg husker at jeg lå i 30 hele veien her. Og 50 blir jo kanskje litt fort igjen, sant? Men det er mellomting der. Ikke for sagt, ikke for fort. Men jeg husker at jeg ikke ville kjøre mer enn 30. Jeg endret liksom fartsgrensen til sånn generelle fartsgrensen til 60 og 30. Jeg er i stand for 50 og 80. Så var det nedover her, lå jeg som 30 ned her også. Nå ligger jeg litt mer enn 30, det er jo, ja, samme da. Jeg husker at der får jeg vikeplikt, så jeg stopper sånn fittig godt opp. Sånn liksom. Så jeg inn. Så er det venstre her. Så jeg sånn jævlig godt her. Oi, nå glemte jeg å blinke. Oppe ved her så lå jeg sikkert, da kan jeg lå i sånn 30 oppi under her også. Ja, jeg gjorde helt sikkert da. Og her er folk altså, faen er det, 40. Ja, der får jeg ikke plikt, så der stopper jeg jo sikkert sånn fittig godt opp. Inte. Og så her en kvarnplassen. Så ble jeg støkk bak en syklist. Jeg tror det var her eller noe sånt. Og da, han kjørte jeg ikke forbi, så jeg kjørte i sånn han syklet i sånn 20 km i timen eller noe sånt, så da kjørte jeg videre. Og grunnen til at jeg ikke kjørte forbi her da, fordi det var rett her borte. Men kom til å se den nylagte asfalt til en liten plass der, så var det veiarbeid. Og da ga det ikke å fikke forbi han syklisten da. Og da var jeg ikke sensor sånn veldig fornøyd med. Så kjørte jeg sånn 20 hele veien bort her, mellom 20 og 30. Nå kjører jeg jo fort her enn der, men vi ser der hvor den dingsen kjører nå. Der var det veiarbeid. Borti nå her, blinker venstre, ser meg jævlig godt fort til høyre. Jeg stopper sikkert sånn helt opp på alle de der fartsumpene. Ser meg jævlig godt fort der, for dette er vikeplikt. Og så, jeg tror, jeg mener på at det var høyre ned her da. Så da var jeg jo å finne en luke, jeg husker ikke om det var noe problem da. Men jeg har i hvert fall ikke et problem nå, for nå kan jeg bare kjøre rett ut. Og ned her er jo fartsgrense da 40, og da mener jeg jo holdt 40 også. Så var det høyre ned her, og det ble sånn jævlig godt opp. Fortau stod sikkert sånn jævlig godt for.
skal vi til venstre her. Så var det ute her. Så var det venstre i neste rundkjøring også. Og her kjørte jeg også sånn sakte, veldig. Her er det jo greit nok å kjøre sakte, for det er jo sentrum, for faen. Så var det opp her, i denne enveiskjørte gata. Så var det nok sikkert jævlig godt forplan fort over der, samme her. Og her blir jeg jo nødt til å kjøre til høyre, for det er ikke lov å kjøre til venstre. Så det faller på blinking også. Og her i sentrum så er fartgrensen sånn 40, eller ikke sånn 30 kanskje. Og så stopper sånn helt opp for hvert fort, og da har jeg ikke tenkt å gjøre noe. Selv om jeg hadde god sikt og så at det ikke kom folk. Da har jeg ikke tenkt å gjøre noe, for da var det bare dårlig flyt. Men før hvert fortøv liksom, så stopper jeg sånn helt opp. Da gjør jeg ikke noe, for da blir jeg bare styr. Sånn som her stopper jeg sikkert sånn helt opp. Jeg kan vise deg på neste fortøv hvordan jeg gjorde. Jeg kjørte i hvert fall ikke sånn 40, jeg kjørte saktere enda. Sånn kjørte jeg. Rett til, liksom. Og da blir jo han nødt til å vente veldig lenge, da, han som skal inn der. Så her er det forte. Her mener jeg det var jeg som skulle bak. Jeg husker ikke. Kanskje. Eller så ble det andre oppkjøringer med, jeg vet ikke. Men da var det liksom sånn, da, du ser det er ingen her. Og så stopper jeg sånn helt opp. Ingen. Ok, da kan du starte å kjøre. Sånn gjorde jeg liksom på omtrent alle gangfelter nede i sentrum der. Her lå jeg helt sikkert sånn 40. Vil jeg tro. Jeg vet ikke. Kanskje. Og så blir fartsgrensen 60 her, og da gidder jeg litt på, sant? Lå sånn rett under 60, sånn som jeg gjør nå. Så skulle vi til venstre her. Og da er det på med blinklyso. Nede med farten. Der kom den bilen, men det går fint. Og så her. Her gjorde jeg vel kanskje største feil min, for her er det landevei. Og jeg så da 60 skiltet her. Jeg hadde jo kjørt her mange år med kjørelærer, så jeg visste jo da at nå snart så bytte fartsgrensen til 70 km i timen. Da var skiltet trykket rett opp her. Ja, der ser du da 70 skiltet. På begge sider av veien, så det betyr jo da at ja. Det er ny fartsgrense. Men jeg så ikke det av en eller annen grunn. Jeg visste at det kom en gang. Men jeg hadde ikke merket det der, så da fortsatte jeg å holde 60. Og da ble jeg... Det var noen hissige folk bak meg. Sånn chopper-gjeng bak meg. Som var litt hissige, da kan du si. Og jeg kjørte i sånn 60. Nei, det var jeg. Jeg var ikke over 60, i hvert fall sånn som jeg ligger nå. Har jeg noen bak meg nå? Nei, så bra. Og så her var det en fyr som kom opp i en helvetes fart. Og jeg er på forkjørsvei nå. Men det kom opp i en helvetes fart, så jeg er usikker på om man skal kjøre ut. Så da bremser jeg ned, så det er sånn jævlig godt der til. Men han stoppet jo da for meg da. Han gjorde det. Men da at jeg bremset ned der, da tror ikke jeg sensoren var så glad i. Der er det 70-skilt. Da så jeg. Og på dette tidspunktet her, så hadde sensor sagt kjør retning Statens vegvesen. Og da var tanken min en gang i min litt sånn at jeg hadde ikke kjørt så lenge. Ikke lenge i det hele tatt. Og da, her fikk jeg opp farten min, for jeg så jo 70-skiltet. Og det var fine forhold, så da skjønner jeg at da skal jeg ligge i 70, sant? Så da bare prøvde jeg å kjøre så bra jeg kunne da, og vise sensoren da at... Og prøve å fortsette, for jeg skjønte jo da at jeg hadde strøket.
jag är ju inte dum heller, sant? Och så här 60 skilt, då tog jag dock det farten min. För få han sa körrättning, startade trevesen, så var ting inte så dåligt. Men helt jag kom till, när jag kom till rulltöringar så var det umuligt att finna i luka. Så jag stod här i god stund med många hissiga folk bak mig. För det var fitt många bilar. Nu så är det ju inte något problem att få en luka, sant? Men jag tror att jag var för borta nu här. Jag husker att det var lika vanskelig å finne en luka i neste rundkjøring her. Så jeg prøvde liksom, jeg sikker farten min helt, sant? Og så bestemte jeg vel lenge siden, så tok jeg fot i bakken. Og det er jo heller ikke bra. Her, gangfelt. Sant? Og så var det inn der igjen og bort til Statens vegvesen. Og få høre alt jeg hadde strøket. Og litt sånn, hvorfor? Hva gjorde jeg feil? Hvorfor strøk du i dag? Da kjørte jeg til høyre i rundkjøringen der. Men nå er jeg bare ferdig med løypa mi. Så ja, nå kjørte jo ikke jeg. Jeg kjørte ganske likt på de fleste plasser. Men jeg hadde, når jeg var i ro på veien, så hadde jeg litt høyere tempo og sånn. Jeg kjørte ikke lett likt nå som jeg gjorde på utkjøringen min. Men jeg kjørte ganske likt i hvert fall, så får dere et lite innblikk. Dette her er ikke YZF-bygd for, altså. Nå skal jeg ta høyre. Da er det dere ikke mer på oppkjøringen deres. Ha riktig tempo dritig. Kanskje jeg kjører på siden her? Jo da. Trenger ikke kjøre over de humpene, nei. Så, hvis dere, der var da hvorfor jeg strøk på min første oppkjøring også. Der har dere svaret på da spørsmålet. Hva sier jeg meg på her da, venstre? Ja. Ja, så hvis du tilfeldigvis jobbe i Statens vegvesen og er sensor. Er du enig? Var det en ganske klar stryk? det var i hvert fall la han forrige mente. Nå kjørte jeg nå kanskje litt verre på oppkjøringen min, for jeg kan jo ikke drive og kjøre sånn som jeg gjorde på oppkjøringen min nå, fordi det var jo stryk, sant? Og da kjørte jeg jo ikke så bra som man skal kjøre når man er ute i trafikken, og hvis jeg sitter og kjører sånn som jeg gjorde da. Nei, da ble det bare styr. Ja, hvis du likte videoen, så hadde jeg satt pris på om du gjorde den grå tommel blå. Og hvis du har lyst til å se flere, så trykker du på abonner-knappen. Skal vi se, det hadde vært kult hvis vi hadde truffet 50 likes. Det hadde vært dritfett. Så vi styrer meg for som andre da. Da hadde det vært koselikt. Og utenom da, så håper jeg at du stikker inn opp for å se min neste video. Da hadde det jo vært trivelig. Ha det bra!